Har du noen gang stoppet opp midt på dagen og tenkt, hvem er jeg egentlig? Hvorfor eksisterer verden? Disse spørsmålene kan virke enkle, men de er samtidig de mest dyptgripende spørsmålene vi noen gang kan stille. Det var akkurat slike spørsmål som forandret livet til millioner av mennesker over hele kloden, og alt begynte med en norsk lærer fra Oslo som bestemte seg for å gjøre noe helt annerledes. I dag skal vi snakke om Jostein Gaarder, mannen som demokratiserte filosofien og gjorde Norge verdenskjent ikke bare for våre fjorder og nordlyse, men for vår evne til å få vanlige mennesker til å tenke over tilværelsens store gåter. Hvis du aldri har hørt om ham, eller hvis du har lest Sofies verden, men vil forstå bedre hvordan du kan bruke denne norske gigantens lærdommer i ditt eget liv, er denne videoen for deg. Og før vi begynner, hvis du liker innhold om filosofi, litteratur og om hvordan norske tenkere forandrer verden, glem ikke å abonnere på kanalen og slå på varslingene. Del denne videoen med noen du tror trenger å begynne å stille de riktige spørsmålene om livet. La oss sette i gang. Jostein Gaarder ble født 8. august 1952 i Oslo, Norges hovedstad. Faren hans var rektor, og moren var lærer og barnebokforfatter. Tenk deg å vokse opp i et hjem hvor bøker ikke bare var dekorasjonsobjekter, men daglige følgesvenner, hvor dialog om ideer var like naturlig som morgenmaten. Gaarder vokste opp i et slikt rikt kulturelt miljø. Men det som virkelig kjennetegnet den unge Jostein var hans uendelige nysgjerrighet. Allerede som barn stilte han spørsmål som voksne ikke kunne svare på. Hvorfor finnes verden? Hvorfor er jeg til? Hva skjer etter døden? Disse spørsmålene ble ofte møtt med skuldertrukk eller avvisning, noe Gaarder senere beskrev som knusende. Men dette stoppet ham ikke. Tvert imot gjorde det ham bare mer bestemt på å finne svar, eller i det minste å fortsette å stille spørsmålene. Etter videregående skole på Oslo Katedralskole studerte Gaarder noerisk, idéhistorie og religionshistorie ved Universitetet i Oslo. Hans akademiske reise var drevet av denne samme undringen som preget barndommen hans. Han nektet militærtjeneste på pasifistisk grunnlag, et valg som viser hans tidlige engasjement for fred og menneskerettigheter. Senere jobbet han som lærer, først ved Hvaler videregående skole i Bærum fra 1972-8 til 1982-1, og deretter ved Fana folkehøgskole i Bergen fra 1982-1 til 1991. Det var på Fana at Gaarder virkelig blomstret som lærer. Han underviste i filosofi og litteratur, og elevene elsket ham. Han var ikke bare en lærer som formidlet fakta. Han var en inspirator som tente gnister av undring i sine studenters sinn. Han hadde en gave for å gjøre de mest komplekse filosofiske ideene tilgjengelige og relevante for unge mennesker. Men Gaarder var ikke bare lærer. Allerede før han debuterte som skjønnlitterær forfatter i 1986 med novellesamlingen Diagnosen og andre noveller, hadde han skrevet flere lærebøker om religion og livssyn. Disse lærebøkene viste hans pedagogiske talent og hans evne til å formidle komplekse temaer på en forståelig måte. I Diagnosen og andre noveller tok Gaarder opp eksistensielle og filosofiske temaer som skulle bli sentrale i hele hans forfatterskap. Menneskelivet ble fremstilt som et mysterium som gir anledning til stadig undring og ettertanke. Det litterære gjennombruddet kom med Kabal-mysteriet i 1990. Denne boken inneholder mange av elementene som senere skulle bli kjennetegnende for Gaarders utgivelser, undringen over livets store spørsmål og en oppbygging av teksten med flere lag av fortellinger inne i hverandre. Kabal-mysteriet handler om en gutt på leting etter moren sin, og gjennom denne letingen utforskes filosofiske spørsmål om hvem vi er og hvor vi kommer fra. Europeiske myter spiller en viktig rolle i boken. Gaarder selv har sagt at han synes Kabal-mysteriet er hans beste bok fordi den forteller så mye av hans egen filosofi. Men det var i 1991 at eventyret virkelig begynte. Det året ga Gaarder ut Sofies verden, en roman om filosofiens historie. Boken handler om 14 år gamle Sofie Amundsen som en dag mottar mystiske brev. Gjennom disse brevene og møter med filosofilæreren Alberto Knox, lærer Sofie om hele den vestlige veiens filosofiske historie, fra de førsokratiske filosofene til moderne tid. Gaarder skrev boken med et pedagogisk siktemål. Han ønsket å lage en bok som hans egen hovedperson i Kabal-mysteriet, Hans Thomas, kunne lese for å forstå alle de filosofiske spørsmålene han hadde. Men den boken fantes ikke, så Gaarder lagde den selv. Han trodde faktisk at Sofies verden kom til å bli en støvsamler i hans egen bokhylle.
Han tvilte sterkt på at boken kunne bli solgt i stort opplag. Hvor feil han tok? Sofies Veien ble en global litterær sensation. Boken toppet i en og samme uke listene over mest solgte bøker i Norge, Tyskland, Sveits og Danmark. Den har siden blitt oversatt til 63 språk og solgt i mellom 40 og 50 millioner eksemplarer. I 1995 var den verdens mest solgte skjønnlitterære bok. Den har blitt filmatisert, det er laget musikal, brettspill og CD-romspill av den. I 2022 kom den også ut som grafisk roman, noe som introduserte en helt ny generasjon lesere til Sofies Veien. Den franske utgivelsen beskrev den grafiske romanen som en fantastisk mulighet til å introdusere dagens lesere til en Sofie av 2022, som sender tekstmeldinger, hater kvinneforakt, og som har blitt en klimaaktivist. Hva var det som gjorde Sofies Veien til en slik suksess? For det første klarte Gaarder det som få andre hadde gjort. Han gjorde filosofi tilgjengelig og spennende for vanlige mennesker. Filosofi hadde ofte blitt sett på som noe esoterisk og vanskelig, forbeholdt akademikere og intellektuelle, men Gaarder viste at filosofiens store spørsmål er relevante for alle. Hvem er vi? Hvor kommer vi fra? Hva kan vi vite? Hva bør vi gjøre? Dette er spørsmål som angår hver eneste person, uansett alder, bakgrunn eller utdanning. For det andre var Gaarders fortellerstil uimotståelig. Han vevde sammen en spennende mysteriefortelling med en grundig innføring i filosofihistorien. Leserne kunne følge Sofies reise og samtidig lære om Sokrates, Platon, Aristoteles, middelalderens tenkere, opplysningstiden og moderne filosofi. Det var underholdende og lærerikt på samme tid, men Sofies Veien var bare begynnelsen. Gaarder fortsatte å skrive bøker som utforsket filosofiske og eksistensielle temaer. I 1992 kom Julemysteriet, en bok bygget opp som en adventskalender med 24 kapitler. I denne boken spiller kristendommens historie en viktig rolle, og Gaarder gjør en ny vri på juleevangeliet. Boken gikk som opplesningsserie i adventsuken i NRKs radiokanal P1. I 1993 kom I et speil, I en gåte, en sørgmodig, men samtidig hjertevarm og humørfylt fortelling om en kreftsyk jentunge som ligger og venter på at hun skal dø. Dette er en bok som tar opp temaer om liv og det på en måte som er både rørende og tankevekkende. Andre viktige bøker I Gaarders forfatterskap inkluderer Vita Brevis fra 1996, Meia fra 1999, Appelsinpikken, Sirkusdirektørens datter og Anna. En fabel om klodens klima og miljø fra 2013. I hver av disse bøkene utforsker Gaarder forskjellige aspekter av menneskelivet, alltid med sin karakteristiske nysgjerrighet og undring over tilværelsens mening og livets mange gåter. Hans fortellinger utfordrer vante tanker og tankemønstre. Han er søkende I sin behandling av Vestens kulturarv og leter stadig etter sammenhenger. Med smittende begeistring og forførende engasjement stimulerer Gaarder til økt interesse for filosofi ved å stille sentrale spørsmål om oss selv og vår plass I verden. La oss nå snakke om hvordan Gaarders lærdommer kan brukes praktisk I dagliglivet, spesielt for oss nordmenn. En av de viktigste tingene Gaarder lærer oss er verdien av undring. I vår moderne hverdag, full av stress, deadlines og konstant informasjonsflom, har vi lett for å glemme å undre oss. Vi tar verden for gitt. Men Gaarder minner oss på at selve det faktum at vi eksisterer, at verden eksisterer, er et mirakel. Tenk på det, du våknet opp I morges. Du åpnet øynene og så sollyset, eller kanskje regnet. Du hørte lyder. Du følte varmen fra dyna. Alt dette er ekstraordinært når du virkelig tenker over det. Gaarders første praktiske leksjon er derfor kultiver undringen I hverdagen. Stopp opp innimellom og se virkelig på verden rundt deg. Se på et tre, en blomst, en sky. Tenk på hvor fantastisk det er at alt dette eksisterer. Hvordan kan du gjøre dette konkret? Prøv dette. Sett av 5 minutter hver dag, kanskje om morgenen med kaffen eller om kvelden før du legger deg, til bare å undre deg. Ikke se på telefonen, ikke tenk på jobboppgaver eller husarbeid. Bare vær til stede og observer verden. Du kan stille deg selv spørsmål som Sofie gjorde. Hvem er jeg? Hva er verden? Hvor kommer alt fra? Du trenger ikke å finne svar. Poenget er selve undringen, selve det å holde spørsmålene levende. Dette kan virke uviktig eller upraktisk, men det er faktisk dypt praktisk. Når vi undrer oss,
vekker vi en del av oss selv som ofte sover i hverdagens mas. Vi blir mer oppmerksomme, mer tilstedeværende, mer levende. En annen viktig leksjon fra Gorder er at filosofi ikke bare handler om de store, abstrakte spørsmålene. Som han selv sa i et intervju, for meg er filosofi to kategorier, de store spørsmålene og de små. Ingen person som ligger på dødsleiet stiller spørsmålet hvor mange atomer består universet av. Men spørsmål som er hun glad i meg, har hun tilgitt meg, kan være veldig viktige. Dette betyr at filosofi også handler om de mellommenneskelige relasjonene våre, om kjærlighet, vennskap, tilgivelse, empati. Hvordan finner vi en person vi vil tilbringe resten av livet med? Hva er kjærlighet? Hva betyr det å elske? Dette er filosofiske spørsmål på et helt annet plan enn de kosmologiske spørsmålene, men de er like viktige, kanskje mer viktige for vårt daglige liv. Så hvordan bruker du denne innsikten? I stedet for å ta dine relasjoner for gitt, begynn å reflektere filosofisk over dem. Når du er sammen med partneren din, et familiemedlem eller en venn, still deg selv spørsmål. Hva er det jeg verdsetter ved dette mennesket? Hva betyr kjærlighet i denne sammenhengen? Hvordan kan jeg vise omsorg på en bedre måte? Dette er ikke bare abstrakte spekuleringer. Når du tenker dypere over dine relasjoner, blir du en bedre partner, en bedre venn, et bedre menneske. Du blir mer bevisst på hvordan du behandler andre og hvorfor du gjør det du gjør. Gorder lærer oss også om viktigheten av å se oss selv som del av en større helhet. I mange av hans bøker, spesielt i Anna og i hans nyere bok Det er vi som er her nå, understreker han at vi ikke er atskilte størrelser, men en del av alt omkring oss. Vi er en del av naturen, en del av jordens økosystem, en del av den kosmiske historien som strekker seg over milliarder av år. Dette perspektivet er spesielt viktig i Norge, et land med en sterk forbindelse til naturen. Vi nordmenn elsker fjellet, fjorden, skogen, sjøen. Men hvor ofte tenker vi virkelig over vår plass i dette større bildet? Her er en praktisk øvelse. Neste gang du er ute i naturen, kanskje på en fjelltur eller en spasertur i skogen, stopp opp og tenk over dette. Du består av atomer som en gang var del av stjerner. Vannet i kroppen din har vært en del av hav, skyer, isbreer. Oksygenet du puster inn er produsert av trær og planter. Du er bokstavelig talt laget av jorden, og når du dør, vil du bli til jord igjen. Du er ikke atskilt fra naturen du ser rundt deg. Du er naturen. Denne innsikten kan forandre hvordan du forholder deg til miljøet. Når du innser at å ødelegge naturen er å ødelegge deg selv, blir miljøveien ikke lenger noe abstrakt eller politisk, det blir personlig. Dette fører oss til en av Gorders viktigste engasjementer, miljøveien og bærekraft. Sammen med sin kone Siri Dannevik opprettet han i 1997 Sofiestiftelsen, som hvert år delte ut Sofieprisen, en internasjonal miljø- og utviklingspris. Prisvinneren mottok 100 000 amerikanske dollar. Denne prisen ble utdelt årlig til personer som hadde gjort en betydelig innsats innenfor miljø og utvikling, helt til 2013. Gorder har også skrevet bøker som direkte tar opp miljøtematikk, som Anna, en fabel om klodens klima og miljø. I sin nyeste bok Det er vi som er her nå, en livsfilosofi, som er et åpent brev til barnebarnet hans, formidler han både historie og vitenskap om jordas plass i universet og våre miljøutfordringer. For oss nordmenn i 2026 er dette kanskje mer relevant enn noen gang. Norge har en kompleks relasjon til miljøveien. På den ene siden er vi et av verdens rikeste land delvis på grunn av olje- og gassindustrien. På den andre siden ser vi konsekvensene av klimaendringene i våre egne fjell og fjorder. Breer smelter, været blir mer ekstremt, økosystemer endres. Hva lærer Gorder oss om hvordan vi skal navigere denne kompleksiteten? Han lærer oss at vi må ta ansvar. Vi kan ikke bare skylde på politikere eller store selskaper. Hver enkelt av oss har et ansvar for å leve mer bærekraftig. Hvordan kan du gjøre dette konkret? Begynn med små, daglige valg. Kan du sykle eller gå i stedet for å kjøre bil? Kan du redusere kjøttkonsumet ditt? Kan du kjøpe mindre, reparere mer, gjenbruke? Kan du redusere matsvinn? Dette er ikke bare praktiske handlinger, de er filosofiske handlinger. De reflekterer din forståelse av din plass i verden og ditt ansvar overfor fremtidige generasjoner. Gorder skrev sitt brev til barnebarna nettopp fordi han ønsket at de skulle forstå hvor viktig det er å bevare livet på planeten.
Hva slags verden vil du etterlate til dine barn eller barnebarn? Dette er et filosofisk spørsmål med svært praktiske konsekvenser. En annen viktig leksjon fra Gorder er verdien av dialog og åpne diskusjoner. Filosofi er ikke noe du gjør alene i et tårn. Det er noe du gjør i samtale med andre. Sokrates, en av de store filosofene Gorder skriver om i Sofies veien, filosoferte gjennom dialog. Han stilte spørsmål, utfordret antakelser og hjalp mennesker til å tenke klarere gjennom samtale. Gorder selv vokste opp i et hjem hvor diskusjoner om filosofi, religion, politikk og kultur var vanlige rundt middagsbordet. Dette formet ham. Hvordan kan du bringe denne praksisen inn i ditt eget liv? Begynn å ha filosofiske samtaler med familiemedlemmer, venner, kolleger. Dette trenger ikke å være formelle eller akademiske diskusjoner. Det kan være så enkelt som å stille et spørsmål over middag. Hva tror dere er meningen med livet? Hva er lykke? Er det riktig å lyve hvis det kan redde noens liv? Du vil bli overrasket over hvor engasjerende og givende slike samtaler kan være. De kan bringe deg nærmere andre mennesker og hjelpe deg til å forstå deg selv bedre. I en tid hvor mye av vår kommunikasjon skjer gjennom skjermer og sosiale medier, er ekte, dype samtaler en sjelden og verdifull gave. Gorder lærer oss også om viktigheten av å utfordre våre egne antakelser og tankemønstre. I bøkene hans møter vi ofte karakterer som må se verden fra helt nye perspektiver. I Sofies verden lærer Sofie at det hun trodde var virkeligheten faktisk er en del av en større, mer kompleks virkelighet. Dette er en metafor for noe vi alle kan oppleve, det vi tar for gitt. Våre grunnleggende antakelser om verden kan bli utfordret og forandret. Dette kan være ubehagelig, men det er også hvordan vi vokser. Prøv denne øvelsen, velg en overbevisning du har, noe du er ganske sikker på er sant. Det kan være en politisk mening, et syn på religion, en holdning til et samfunnsspørsmål. Så prøv å argumentere for det motsatte. Ikke fordi du faktisk tror det, men som en intellektuell øvelse. Hva ville noen som var uenig med deg si? Hvilke argumenter ville de bruke? Denne praksisen, som kalles stillmanning, kan hjelpe deg til å se ting fra forskjellige perspektiver og forstå at virkeligheten ofte er mer kompleks enn vi først tror. Den kan også gjøre deg mer ydmyk og åpen i diskusjoner med andre. La oss også snakke om Gorders syn på teknologi og moderne liv. Selv om han skrev Sofies verden før internett ble allemannseie, har han senere kommentert på hvordan teknologi påvirker våre liv. I den grafiske romanen av Sofies verden fra 2022 er Sofie oppdatert til en jente som sender tekstmeldinger og er en klimaaktivist. Dette viser at Gorders budskap er tidløst, men også at det må tilpasses nye tider. Vi lever i en tid med enorm teknologisk fremgang. Vi har tilgang til mer informasjon enn noen generasjon før oss. Men har vi mer visdom? Gorder ville sannsynligvis si at informasjon og visdom ikke er det samme. Tenk over dette. Du kan google nesten hvilket som helst spørsmål og få et svar i løpet av sekunder. Men kan du finne meningen med livet på Google? Kan du lære hva kjærlighet er fra Wikipedia? Noen ting krever dypere refleksjon, og det er her filosofi kommer inn. I en tid hvor vi konstant bombarderes med informasjon, trengs kanskje filosofi mer enn noen gang. Vi trenger å stoppe opp, reflektere og spørre oss, hva er virkelig viktig? Hva er sant? Hvordan skal jeg leve? Her er en praktisk utfordring for deg. Prøv å ta en digital detox en dag i uken. Skru av telefonen, ikke se på datamaskinen, ikke bruk sosiale medier. Bruk den tiden til å tenke, lese, samtale, være i naturen, undre deg. Du vil kanskje oppdage at uten den konstante støyen fra teknologien, har du rom til dypere tanker og mer meningsfull kontakt med deg selv og andre. Gorder lærer oss også om viktigheten av å være til stede i øyeblikket. I en av hans bøker, som jeg husker, er det en scene hvor en karakter innser at livet ikke er noe som skjer i fremtiden eller som skjedde i fortiden. Livet skjer nå, i dette øyeblikket. Dette er en innsikt som har røtter i både østlig og vestlig filosofi, og den er dypt relevant for oss i dag. Vi er ofte så opptatt med å planlegge fremtiden eller bekymre oss for fortiden at vi glemmer å leve i nuet. Hvordan kan du praktisere dette? En enkel metode er mindfulness eller oppmerksomt nærvær. Ta noen minutter hver dag til bare å være. Sett deg ned, lukk øynene hvis du vil, og bare observer pusten din.
Legg merke til hvordan luften kommer inn og går ut. Legg merke til lyden rundt deg. Legg merke til følelsene i kroppen din. Ikke døm, ikke analyser, bare observer. Dette er en måte å forankre deg i nuet på, og det kan redusere stress og øke følelsen av tilfredshet med livet. Nå vil jeg stille deg et spørsmål. Når var sist gang du virkelig tenkte over hvem du er? Ikke rollene dine som arbeidstaker, forelder, ektefelle, venn, men hvem du er i kjernen. Gorder ville si at dette er et av de viktigste spørsmålene du kan stille deg selv. Filosofen Sokrates sa at et uutforsket liv ikke er verdt å leve. Hva betyr det? Det betyr at hvis du aldri stopper opp for å reflektere over ditt eget liv, dine verdier, dine valg, lever du egentlig bare på autopilot. Du går gjennom bevegelsene, men du er ikke fullt bevisst. Så her er en øvelse. Sett av tid, kanskje en time i helgen, til å skrive en filosofisk dagbok. Skriv om spørsmål som: hva er viktigst for meg i livet? Hva er mine verdier? Lever jeg i tråd med disse verdiene? Hva vil jeg at livet mitt skal bety? Hva vil jeg bli husket for? Dette er dype spørsmål, og svarene dine vil sannsynligvis forandre seg over tid. Men prosessen med å stille spørsmålene og forsøke å besvare dem er utrolig verdifull. Den hjelper deg til å leve mer bevisst og med større mening. Gorder har også engasjert seg i politiske og sosiale spørsmål gjennom årene. I 2006 skrev han en kronikk med titelen Guds utvalgte folk som kom på trykk i Aftenposten. I teksten kom han med sterk kritikk av staten Israels krigføring mot palestinere. Kronikken førte til kraftige reaksjoner, og Gorder understreket senere at han er en venn av det jødiske folket. Dette viser at Gorder ikke er redd for å ta stilling i vanskelige spørsmål, selv når det kan være kontroversielt. Dette er også en filosofisk holdning, at man har et ansvar for å si hva man mener er rett, selv når det er ubehagelig. Hva kan vi lære av dette? Vi lever i en tid med mange store utfordringer, klimaendringer, ulikhet, konflikter, migrasjon. Det kan være fristende å føle seg maktesløs eller å unngå vanskelige tema. Men Gorder ville si at vi har et ansvar for å engasjere oss, for å ta stilling, for å prøve å gjøre verden til et bedre sted. Du trenger ikke å være enig med alle Gorders meninger, men du kan ta inspirasjon fra hans mot til å engasjere seg. Hvordan kan du gjøre dette? Begynn med å informere deg om spørsmål som betyr noe for deg. Les, lytt til forskjellige perspektiver, tenk kritisk. Så ta handling, selv om det bare er små skritt. Det kan være å skrive et leserinnlegg, og delta i en lokal organisasjon, og støtte en sak du tror på, og ha modige samtaler med mennesker rundt deg. Filosofi er ikke bare teoretisk, det er også praktisk. Det handler om hvordan du velger å leve og hva du velger å kjempe for. La meg også si noe om Gorders stil som forfatter. En av grunnene til at han har vært så populær er at han skriver tilgjengelig. Han bruker et klart, enkelt språk. Han forteller historier som engasjerer. Han unngår sjargong og unødvendig kompleksitet. Dette er en viktig leksjon i seg selv. Hvis du vil kommunisere viktige ideer, må du gjøre dem forståelige. Dette gjelder enten du er lærer, forelder, leder eller bare en person som vil ha meningsfulle samtaler. Ikke gjør ting vanskeligere enn de trenger å være. Klarhet er en dyd. Tenk over hvordan du kommuniserer med andre. Bruker du et språk de forstår, eller gjemmer du deg bak fagtermer og abstraksjon? Gorders suksess viser kraften i enkel, klar kommunikasjon. Når du forklarer noe for barnet ditt, for en kollega, for en venn, prøv å gjøre det så enkelt og tydelig som mulig. Som Albert Einstein angivelig sa, hvis du ikke kan forklare det enkelt, forstår du det ikke godt nok. Nå nærmer vi oss slutten av denne videoen, og jeg vil oppsummere noen av de viktigste praktiske leksjonene vi kan lære fra Jostein Gaarder. For det første, kultiver undring. Stopp opp og se virkelig på verden. Still spørsmål. Ikke ta ting for gitt. For det andre, filosofi handler ikke bare om store, abstrakte spørsmål. Det handler også om kjærlighet, relasjoner og de små, viktige tingene i livet. For det tredje, se deg selv som del av en større helhet. Du er ikke atskilt fra naturen eller fra andre mennesker. Du er en del av det hele. For det fjerde, ta ansvar for miljøet. Lev bærekraftig. Tenk på fremtidige generasjoner. For det femte, ha dialoger. Snakk med andre om viktige spørsmål. Lær fra hverandre. For det sjette, utfordre dine egne antakelser.
Vær åpen for nye perspektiver. For det syvende, vær til stede i øyeblikket. Lev nå, ikke bare i fortid eller fremtid. For det åttende, reflekter over hvem du er og hvordan du vil leve. Skriv, tenk, vær bevisst. For det niende, engasjer deg i verden. Ta stilling. Prøv å gjøre en forskjell. Og for det tiende, kommuniser klart og enkelt. Disse leksjonene er ikke bare teoretiske ideer. De er praktiske verktøy du kan bruke i ditt daglige liv for å leve mer meningsfylt, mer bevisst og mer i harmoni med deg selv og verden rundt deg. Jostein Gaarder har gitt oss en gave. Han har vist oss at filosofi ikke er noe fjernt eller vanskelig. Det er noe som angår oss alle, hver eneste dag. Jeg vil avslutte med et spørsmål til deg. Kjære seer, hva er det ene spørsmålet du har gått rundt med, men aldri virkelig har stoppet opp for å tenke over? Kanskje det er et spørsmål om meningen med livet, om kjærlighet, om din plass i verden, om hva du virkelig vil med livet ditt. Jeg utfordrer deg til å ta deg tid denne uken til virkelig å tenke over det spørsmålet. Skriv om det, snakk om det med noen, eller bare sitt stille med det. Filosofi begynner med undring, og undring begynner med et spørsmål. Hvis du likte denne videoen, vennligst trykk på tommel opp-knappen. Det hjelper kanalen å vokse. Og hvis du ikke allerede har gjort det, abonner på kanalen og slå på varslingene så du ikke går glipp av fremtidige videoer om filosofi, litteratur og hvordan vi kan leve bedre liv. Del gjerne denne videoen med venner og familie som du tror vil ha glede av den. Skriv gjerne en kommentar nedenfor og fortell meg, hva er ditt viktigste takeaway fra Jostein Gaarders filosofi? Hva er det ene tingen du kommer til å prøve å implementere i ditt liv etter å ha sett denne videoen? Tusen takk for at du så denne videoen helt til slutten. Det betyr mye. Husk, livet er kort, men det er også et mirakel. Hver dag du våkner opp er en mulighet til å undre deg, til å lære, til å elske, til å vokse.